Og det som er saken med de her herlighetsforkynnerne, framgangsteologien til Kenneth Hagin, det er det at de som er rike, det blir sett på som at de har mer tro enn de som ikke har så mye. Så hvis du er rik, da har du mye tro. Men hvis du ikke har så mye, da har du lite tro. Fordi man skal være, man skal bekjenne i tro, og så skal man få det. Det er som et mantra, du skal bekjenne, du skal tale inn til eksistens. Du skal tale det inn i eksistens. Det har med Christian Science å gjøre. Det har med en annen, det har ikke med kristendom å gjøre. Det har med hinduisme, altså det har med New Thought. Jeg skal ta og lese litt om det her. Det er ikke evangelisk sannhet. Det går an å liksom mane frem ting. Det går an å tale ting, det går an å hypnotisere seg selv. Det er mye som går an å gjøre, men det har ingenting med kristendom å gjøre. Så i trosbevegelsen ble vi lært opp til at vi skulle tale det ut, og så skulle vi ta det i tro. Så vi gjorde Gud til en julenisse, eller en ånden i flasken, som bare skulle oppfylle våre ønsker. Så Gud, han ble satt i baksetet, og vi ble satt i forsetet. Vi skulle bli fremgangsrik, fremgangsteologi. Vi skulle bli rik, og vi skulle bare lykkes på alle måter, og ja, få suksess på alle områder. Bli berømt helst. Bli noe stort. Ha fine klær og flott bil. Og alt det her skulle bare Gud ordne for oss. Fordi da ville vi da vise Guds... vi ville ære Gud. Altså, de vrir det på alle måter. Vi ville ære Gud hvis vi blir rik og velstående og kom fremover i posisjon. Ja. Men da kan jeg ta og lese litt om herlighetsteologien sitt opphav. Trosbevegelsens tidligere leder i Sverige var Ulf Ekman, og i Norge ble den tidligere ledet av Åge Åleskjær. Begge disse to studerte ved Hagins bibelskole ved Rema Bible Training Center i Tulsa i Oklahoma. Etter hvert ble det etablert flere og flere samfunn i Norge som står for denne bevegelsen. Og det var også, da blant annet Levende Ord i Bergen, som ble grunnlagt av Enevald Flåten. Hagin bygde sin lære på Kenyon. Han har oversatt store deler av Kenyon sine skriv, og han er blitt anklaget for det av datteren til Kenyon, Essek W. Kenyon. Og for å finne ut hva trosbevegelsen egentlig lærer, så må vi finne ut hva Kenyon sto for. På grunn av at Hagin har hentet alt fra Kenyon og studert Kenyon sine skriv. I boken A Different Gospel, som ble utgitt i 1988, har McConnell fremlagt forskningsresultater som viser at Hagin har kopiert Kenyon i stor utstrekning. McConnell kjente trosbevegelsen svært godt, og forskningen er basert på en grundig historisk og bibelsk analyse. McConnell advarer mot bevegelsens kultiske natur, om læren, om helbredelser og dens syn på forsoningen. Den viser også hvor langt bevegelsens lære om velstand er fra Bibelens sanne lære. Kenyon studerte ved Emerson College of Oratory i Boston, Massachusetts. Det ble grunnlagt av Charles Wesley Emerson.
Emerson har blitt kalt for en religionssamler. Det han sto for, var en sammenblanding av platonisme, swedenborgianisme, Herbert Spencer, sosialdarwinisme, unitarisme, New England, transcendentalisme fra hinduismen. Dessuten hadde han en kvasidarwinistisk oppfatning av menneskets religiøse utvikling. Vi ville utvikle oss til å bli guder. Sammenblanding tilsvarer tankene i religionsdannelsen New Thought. På dette lærestedet kom altså Kenyon i kontakt med den okkult religiøse oppvåkningen som preget USA i slutten av 1800-tallet. Han kom i kontakt med en tankeverden som skulle prege ham for livet. Denne tankeverden hadde sin grobunn ikke bare i New Thought, men også i flere andre religionsdannelser. Disse nye religionene kalles de metafysiske kultene. De kan også kalles for de nygnosistiske religionene. De metafysiske kultene hadde en felles grunnforestilling. Når du tenker riktig, forandrer det den fysiske virkeligheten. Altså når du tenker riktig, forandrer det den fysiske virkeligheten. De hevder at inni deg har du enorme mentale ressurser. Når du lærer å bruke dem riktig, vil du bli herre over sykdom og fattigdom, og all annen elendighet i den fysiske verden. Det metafysiske, det som er over fysikken, altså sjelen din og den åndelige verden som sjelen din kan få tilgang til, det kan kontrollere hele tilværelsen. Denne grunnforestillingen har, som vi skal se senere, røtter like tilbake til gnostisismen som var kristendommens erkefiende i den første kristne tid. New Thought er ikke så godt kjent i Skandinavia. Dens hjemland er USA. Denne religionen var det altså